For noen få måneder siden fikk vi vite at Thomas Mythe, min bror, skulle være med i Norges Cup for kokkelærlinger. Jeg og faren min bestemte oss momentant å reise til Stavanger for å se på broren min helgen 26-28 januar. Bestekompisen min Simen Teie ble også med, og vi hadde en fantastisk helg. Dette er vår reise. Vil du ta introen på vloggen? Nei, vi tar noe. Vent, vi tar med tid. Ok, jeg gjelder litt tid. Hei, Kenneth. Hei. Hei, baba. Hei. Velkommen til dagens reisevlogg. Eller denne reisevloggen. Det er fly der, da. Det kan vi passe en tur der. Ja, det var fint fly. Er det det vi skal ta? Ja. Ja, det er det. Ja. Vi er nå på vei til Stavanger. Ja. Finner gaten. Det er go to gate. Hvem er det vi er med? Simen Teie og Henning da, han er også med oss. Er det resten av familien, det er litt besteforeldre til Henning og tante og onkel, tante og onkel, men de flyr et annet fly. Ja. SAS. Så ja. Nå drar vi til Stavanger. Er du klar for fly? Ja. Klar for Stavanger? Jeg er klar, ass. Hvor lenge skal du fly? Hvor lenge var det? 50 min. Ok. Nesten time. Så blir det en liten flytur, og så lander vi snart i Stavanger. Unnskyld. Hva er det egentlig du skal til Stavanger? Ja, det er det, ass. Hva skal du? Nei, vi skal se på broren min. Han er med i Norgescupen for kokker. Hvis du tar stikker innom han da, for liksom. Se hvordan det går med han. Kanskje han vinner, kanskje han kommer. Kanskje han drygger ut med en gang, hvem vet. Men vi skal vinne, da. Ja, det er derfor hele familien også er her, for at alle skal være støtta. Men jeg tror på meg Simon, så kan vi også ha det litt gøy. Oppleve Stavanger litt, sånn som at det kan bli gøy. Vi sitter bakerst på flyet i dag. Jeg tenkte at kanskje, hallo! Kanskje at de var smart og liksom satt seg bakerst, men det gjorde det ikke. Hei pappa, hvor er vi nå? Sola! Sola? Hvor er det? Stavanger. Norge. Norge. Ja, her er hotellet vårt, Simen. Her er hotellet vårt, Radisson. Nei, da skal jeg ha sammen av. Ok, det var ikke vårt hotell. Vi gikk inn der, ikke sant, for å sjekke inn og så. Nei, dere er på feil hotell. Dere skal på Royal, ikke Atlantic Hotel. Så da går vi opp dit nå. Det var rett opp i bakken, så da. Men litt greint, litt greint. Her er hotellet vårt. Vi har spa, da. Vi har spa. Det er skjulert. Jeg filmer på snart. Vi fikk sjekke inn 6 timer før. 5 timer før. Det er deilig, ass. Ja.
Men skal jeg sjekke? Det er fint her, da. Skal vi se her, da. Det som er kult, da, det er spa på hotellet. Men det som ikke er kult, at jeg betalte 400 kroner i depositum, og vi har ikke... Er det bak oss, kanskje? 425? Og vi har ikke med oss badetøy, så vi må kjøpe badetøy. Ok, da går vi inn. Chilleren, chilleren. Hvordan er utsiktene? Fantastisk utsikt, altså. Nei, her skal vi ha sekken. Så nå er planen at vi skal ta oss og stikke ned til byen. Vi skal muligens simske shoppe litt, og så skal vi se etter ting. Forresten, yo, what is up, guys? Bare 4. etasje av 5. Men, jo, vi skal nå ned. Simen skal se om han finner noe classy shit. Og så skal vi ta oss en matbit. Og så skal vi kjøpe badebukser, for vi skal bade etterpå. Yeah. Jeg burde tatt med GoPro, så det tenkte jeg ikke på. Og vi skal ned til 0. Nå var vi innom den danske pølsemannen eller sånt. Vi har fått oss en fransk hotdog med frankfurter. Simen er inne og prøver. Oi, hva rar lyd er denne. Simen er inne og prøver en genser. Hvis jeg sitter her og chiller. Nå se. Ikke filmen da. Ok, det er så digg. Ja. Kanskje det blir gå. Hvorfor? Fordi jeg skal ikke kjøpe noe. Jeg tenker. Nei, men der har vi kjøkkassen, Thomas. Der har vi bilder, da. Det er en stor forhold. Det ser også ut som at spinaten ser ganske sånn sprø ut. Hos lag nummer 17. Oslo 1. Det er litt også. Ikke deg, gutta dine. Ja, det ser sånn ut. Ok, Simon, hvor er vi nå? Jeg er på Jotta. Jotta, det høres ut som sånn der... Høres finsk eller islandsk ut? Jotta. Jotta. Høres ut som svensk eller noe sånt. Finsk banneord. Jotta! Jotta. Jotta videregående skole. Nå er vi på elektro. Vi er på elektro. Hva faen gjør vi med elektro? Kommer vi oss inn her? Den er låst. Vi må gjøre noe. Vi må utforske litt da. Ja, da. Er det noe bort med det her? Nei. Det er ikke et indre der. Hva er det? Der. Wow. Jeg vet ikke om det er lov å være. Jeg bryr seg. Studierom. Kaos. Du ser kaos helt likt, hørte du det? Kaos. Hva faen er det tegnet her? Hva faen er det? Hva? Automasjon. Det er åpnet her. Mega 3. Er det ikke sånn at de er... Skudde på lyset? Nei, og det er automatisk. Herregud, se hvor mye dritt... Ja, jeg lever. Da er det tidligere. Se hvor mye dritt det var her. Jeg lurer på leksene deres, men synes jeg hadde aldri hatt meg knyma, da. Du burde vært lærer, du, Simon. Nei. Jeg tuller. Nå snakker vi om øvingstimer til en konkurranse som denne. Vi har begge to startet på jobb klokken 9 cirka, og jobbet til 5 hver dag. Videre så har vi kommet til Vågans, og der har vi da øvd til klokken 12 om kvelden. Hei! Hallo! Hvordan går dette, Anna? Du har jo... Det var veldig antiklimatisk. Etter på 5 timer. 3 rett på 5 timer. Fem timer, så det er en tre retter, da er det tempereringen og sånt, ja. Kult. Mye vanskelig, da. Skal du filme meg igjen, da? Ja. Lykke til i morgen. Lykke til i kveld. Jeg er her i morgen, men jeg er ikke her i kveld. Ja, hva skal du i kveld? Det snakker ikke om. Jeg filmer ikke meg selv i gang. Så det går jo frem til desember, 31. desember, på nyttårsaften. Det går ut, så blir det litt blek igjen, og så går jeg sola vekk på det. Og der var vi tilbake i byen. Nå skal jeg og Simen opp til Hense Maurit for å se om vi finner noe meget, veldig billige badeshorts. For det er jo, jeg har ikke fått vise deg den da. Jeg sier maks.
100 kroner. Ja, ikke maks 100 kroner for badeshorts. For at vi fant ut at det jo badebasseng på hotellet vårt, så vi må jo få testet dette her. Men i hvert fall, ferdig for i dag på Norgescupen. Vi får vite i kveld om de kommer videre til finalen i morgen. Jeg håper for guds skyld at de kommer videre. Jeg tror det. Vi satser på det. Men vi var nødt til å kjøpe badebukser nå. Men det, folkens, det var dagen for i dag. Vi skaffet badebukser. Så nå skal vi bade litt. Vi skjønner ikke hva blikket betyr da. Kaos. Okay. Nå skal vi bade litt. Ha det, Rikke. Ha det. Se i morgen. God morgen. Dag 2. Har vi spist frokost? Jeg har ristet meg 2 brød. Og... Jeg er litt sliten i dag. Jeg er det. Men det var en jævlig god frokost. Er det bra? Ja, det var det, ass. Det var en utrolig god frokost, som var definitivt verdt å stå opp litt tidligere for. Men ingen slår mamma sin egen bacon, ass. Nei, altså, egen bacon var sånn helt ok. Det var bare sånn stemme der. Jeg var litt bløt, men nå skal vi ta oss og bare ordne oss litt, freshes opp litt. Så skal vi snart ta turen tilbake til Jotto VGS, der vi skal ta oss og se på broren min lage mat. Vi må bade i kveld, Simon. Ja. Se hva digg! Vi må det, ass. Vi kan gjøre det om 2 eller 1 time, da. Ja, vi får sjekke i kveld. For at vi har vært og kjøpt, vi hadde ikke med oss badebukser, så vi har vært og kjøpt treningsshortser. Så vi må få til å bade, rett og slett. Vi har ikke noe valg. Vi blir ikke 100 ganger på ingenting. Hva skal vi da, Simon? Bade. Nå skal vi bade. Yes. Og der er nå dusja. Vi har kommet til hotellrommet. Vi skal spise. Det var ganske greit egentlig å bade. Det var litt småkalt i vannet bare. Men her borde det var perfekt. Men nå... Men nå skal Sina dusje, og så... Turer vi. Hei! Hva gjør vi nå? Nå er vi på XO og har bestilt noen Angus-burgere. Ja. Ikke Anus, men Angus.
Hvor er vi nå, pappa? Her. Peiling flyplass, et plass. Vi er på Sola flyplass. Sola flyplass. Vi er på Sola. Ja, Sola flyplass. Så leverer bagasjen. Ja. Ha det bra! Ha det! Velje! Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra! Chatsbro! Takk for en fin helg! Ja, takk for det. Det var veldig kult at jeg skulle være. Nå får du ha en god flytur hjem, Buster! Ja! Ok, snakkes! Samme Stavanger, ass! Ja. Ha det bra! Og der har jeg nå kommet meg hjem etter en lang, veldig fin reise. Altså, jeg hadde en utrolig fin tid i Stavanger, så takk til alle dere heftige seere som har vist oss rundt og gjort denne helgen uforglemmelig. Og så masse gratulerer til broren min som kom på tredjeplass av 21 lag i Nordisk Cup. Wow! Jeg har ikke fortalt det enda, men han kom kjempelangt og fikk en bronsemedalje. Og jeg er dritstolt av han. Han er en utrolig fin fyr. Uansett, folkens, jeg vil bare takke masse for at du så på denne her. Jeg la mye arbeid inn i den. Jeg har eneste gjort denne helgen her, er å bare tenke på hva skal jeg filme neste. Jeg må gjøre noe kult, ikke sant? Og så satser jeg på at fremtidig Henning redigerer den litt bra, da. Så du skal legge en tommel opp, og kanskje du kan klare 400 likes. Opp til dere, folkens. Press tommel opp, abonner hvis du ikke får føre, kommenter hva du spiste i middag, og så ses vi igjen en annen dag. High five.